Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i denne bygningen, fatter du? Forut.
vet. Hvorfor fattet du nå? Niemals aufgeben! Ah! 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 Ab, Leute!
Hvor mange det der inne? Immer noch auf neue Gamaschen. Und diese Krankheit haben, wenn du mich fragst. Dieser Kampf ist einfach alles. Glaubst du, es gibt irgendwas dafür nicht? Jetzt laut Operationen, darauf wette ich. Legte dem Redesführer direkt in die Augen. Gäste, die Arnold für seine Maus aufgehoben. Lasst ihn in Ruhe. Meine Erleichterung. Der Mann hat wirklich miserable Laune. Was? Thank you.
Marke nehme ich auch noch. Verloren und bin noch hier. Hvor er? Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stopperne. Hva har skjedd? Skal han til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra.
Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Tyskerne, de kommer! Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne på droppet, Lara. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det faktisk ikke. Vi må stoppe deg fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar med gang kontrollene her. Du må gå ut og stoppe seg fram. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast mot mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
med. Lastbilene. Nå er det slags. Meine Tochter! Lasst die Willen. Ich habe einen Drop. Verstehst du? Jeg må finne tungvannforsyningene.